Da tror jeg kanskje at jeg bare begynner så vidt, og så kommer det kanskje noen rettende på slutten her. Jeg vil bare ønske alle hjertelig velkommen til, det er vel egentlig tredje tema-webinar vi i USUS har kjørt nå i år, med litt forskjellige fokus. Det er noen utenfor USUS som også har slengt seg med i dag, og det er veldig kjekt. Det kan være sånn veldig kort si litt hva er USUS og hvem er vi? Så vi er jo næringsklinga for reiseliv, kultur og opplevelser på Sørlandet. Og vi jobber litt sånn todelt med markedsføring av regionen i form av Visit Sørlandet-merkevaren. Og så jobber vi med utvikling sammen med bedriftene i regionen på kursing, konferanser, litt sånne tema, webinarer og så videre. Sånn i veldig grove trekk. Temaet som vi skal snakke om i dag, det er jo en av de største utfordringene kanskje som reiselivet har og fortsatt sliter med i både i Norge og andre steder. Dette med en veldig kort og intens sesong. Vi har veldig konsentrert aktivitet i noen korte sommermåneder eller vintermåneder og alt dette sånn. Og det gir oss jo noen utfordringer på både dette med lønnsomhet, det med nøkkelpersonell og klare å holde på godt personale. Kanskje gir det litt dårligere opplevelsestilbud for gjester som har lyst til å besøke oss når de møter stengte dører på slutten av en sesong eller utenfor sesong. Det har jo også en betydning for lokalsamfunnet rundt omkring på at det er mindre aktivitet i deler av året. Så har vi jo noen gode bedrifter på Sørlandet som har jobbet mye med denne problemstillingen, blant annet Vebjørn her fra Canvas HV, som vi skal høre litt etterpå. Men så er det jo alltid spennende å høre litt fra andre kanter av landet også. Og når jeg spurte ut på det store gruppe på Facebook som heter Reiselivsforum, når jeg spurte om det var noen som hadde tips til folk som hadde jobbet dedikert med dette eller lykkes med dette, så kom ditt navn, Lisa, opp ganske kjapt. Og vi fikk kontakt og tok en liten prat for å høre hva dere hadde gjort. Og ble enig om at du gjerne kunne bidra inn her til oss i dag. Da. Så da tenker jeg at vi gir ordet over til skal jeg si, utlendingen først. Er det høflig? Velkommen, Lisa. Takk. Da skal vi si. Der ser dere kanskje? Ja, det gjør vi. Flott. Ja, et eventyr. Så vil jeg sammanfatte året 2019. Da vi økte vår omsetning med nesten 40%. Langt over hva vi hadde forventet. Og den økningen kom fra vår så kallade lavsesong. Jag heter Lisa Blom och jag jobbar som hotelldirektör på Nivåga Rove Hotel i Lofoten i 4 år. Jag kommer från Småland i Sverige men har bott hela mitt vuxna liv. Det börjar faktiskt bli några år i Norge. Och de flesta åren har jag jobbat för Classic Norway Hotels som då nu också Nivåga tillhörde. Jag har också hunnit med på år utomlands. Och jobbat med reisliv i Portugal, Marokko och Australien. Och de senaste åren har mitt intresse gått från traditionell hotelldrift mot ett mer upplevelsebaserat reisliv. Så
samtidigt som min nyfikenhet har fått mig att vilja förstå vad som ligger bak just en bärkraftig utveckling. Jag tänker att helhetsdrift är en av de absolut effektivaste tilltakerna som man kan göra för en bedriftsutveckling. Och jag hoppas att jag kan inspirera er lite genom min berättelse om hur vi på Nyvågar har jobbat med just utveckling. Jag har också prövat att analysera vårt arbete för att finna fram någon nycklar eller metoder för hur dere selv kan jobba vidare mot en mer stabil helhetsdrift. Och att den gröna vägen är den riktiga vägen att gå, det har säkert ingen missat. Först har jag lust att reda ut lite vad begreppet bärkraftig bedriftsutveckling är. Bärkraftig i sig är ett stort ord och har en komplex innebörd. Men här har jag tagit ett utdrag från våran bärkraftspolicy som jag syns konkretisera innebörden i den branschen som vi är i. Att ha ett gott implementerat bärkraftspolicy ger ett tydligt ramverk och riktlinjer för små och stora val. Och en sån policy tvingar oss liksom att ta ansvar inte bara för ekonomin men också för miljön, vårt samfund, hälsa och kulturarv. Att satsa på utveckling av lavsäsong finns det många fördelar med. Listen är lång. Och dere kan säkert finna flera lokala argument för just deras verksamhet eller deras region. Det jag har uppdagat är bland annat att det ger en trygghet för de ansatta, lite som du var inne på inledningsvis, Bodil. Mindre personalomsättning som i sin tur sparar massa pengar på upplärning. En förutsägbar drift. Det är lätt att planlägga och budgetera. Stabil inkomst, trygg och jämn ekonomi, gott för likviditeten och inte en tynn lavsäsong som spiser massa på överskuddet. Konsekventa öppningstider, förutsägbart både för gäster och personal. Och positiva ringverkningar, inte minst i lokalsamfundet. Samarbetspartners inom aktiviteter och lokala leverantörer och butiker. Så tillbaka då till Nyvågar och säsongerna här. På Nyvågar bor man i kosliga Robue med utsikter mot hav och fjäll. Då Nyvågar öppnade sina dörrar för 30 år sedan var man ensam i sitt slag. Nu finns det många liknande roboanlägg i Lofoten. Vi har 30 roboer med en total kapacitet på 120 övernattande gäster. Vår restaurang serverar det bästa Lofoten har att by på. Och i vår läckra loftbar där finns en av världens största aktivitetssamlingar. Det senaste tillskuddet i vårt aktivitetstillbud är ett Lofotspa. Välbäravdelning med utendörs badestamper, sauna och en relax lounge. Våra gäster är FITs från hela världen, men vi har också en stor konferenskapacitet. Sommar, det är säsongen i Lofoten. Någon försök har gjorts och görs under våren och vintern med ski, nordlys, skrejfiske som lockemat, men det är fortsatt långa perioder utan någon särlig action. På Nyvåga omsätter vi cirka 4 miljoner kronor under juli, som är en av våra mest busy månader. Och kanske 250-300 000
under for exempelvis november. Ni kan själva tänka er utfordringen I en drift med så stora svängningar och kanske någon av er sitter med akkurat de samma utfordringarna. Driftfilosofin var tidigare gasen I bunn på sommaren, håva in så mycket pengar som möjligt för att sedan resterande del av året hålla igen och spara. Resultatet av det var att vi kun klarte hålla öppet för gruppbeställningar och de individuella gästerna som fann vägen fram mötte ett hotell som var långt ifrån det som bilderna på booking.com lovade. Istället för en pulserande strand och öppet spa mötte man en stängd dörr och en välkomst I form av en konvolutt med nyckel I postkassen. Och det lokala, vi visste aldrig när vi hade öppnat och glömt oss fort efter sommaren. Vi tänkte finna på ett eller annat när sommaren var över och höststormarna drog in över Lofoten. Och så var det ju fortsatt stor kapacitet på vintervården. Så dessa två blev våra utvecklingsperioder. Och hvis vi nå bortser från att vi är påverkade av covid-19 så må jag säga att satsningen blev väldigt lyckad. 2019 blev all time high för nyvågar och 2020 så ut och slå nya rekorder. Vår satsning riktades in mot två relativt smala målgrupper. Toppturer på våren och vandring på hösten. Metoden som vi brukade är relativt enkel, men jag anbefaller att man tar sig god tid under processen och involverar alla ansatta I verksamheten. För att illustrera den metoden som jag presenterar här I form av fem spörsmål så har jag lust att bruka hösten. Och vandringsgästen som ett exempel. Först så ställde vi oss spörsmål. Vilken är vår lavsäsong? Vad har vi under lavsäsongen som vi kan snu till vår greje? Vilken målgrupp kan attraheras av detta tillbud? Vi svarte Hösten är lavsäsong, men det är en fin tid att besöka Lofoten, för det är ingen trängsel. Vädret är stabilt, förutom en och annan exotisk storm. Det är nylig tid att gå I fjällen och höstfärgerna är magiska och luften klar. Det är en perfekt tid för folk som vill komma hit och gå I fjällen. Kunskapsinhämtning. Marknadsanalys, marknadsundersökelse. Lär allt. Och vem är målgruppen? Vi svarade, vi må veta allt om vandraren. Var kommer hon eller han ifrån? Vad beställer de sina resor? Vill de ha en guide och vilka faciliteter önskar de? Vad är potentiell upsell I denna målgruppen? Vilka hotell, destinationer och kreatörer jobbar med denna målgruppen idag? Best practice. Låt oss lära och inspireras. Tilltag. Konceptualisering. Vilka tilltag må vi göra I driften? På egendomen. Samarbete. Finns det andra aktörer som kan komplettera vår produkt? Vi svarade, nå ska vi lägga till rätta så att Nyvåga blir den bästa möjliga platsen att dra till för den som vill uppleva Lofoten genom vandring. Vi tränger skotörker på rummen, utlåna termos I receptionen, salg av kart och god näringsrik mat I restauranten. Vi tränger också ett spa,
en välvärde där gästerna kan slappa av efter en lång dag i fjället. Om gästerna önskar guide så har vi flera lokala guider vi önskar att samarbeta med. Kommunikation. Internt. Upplärning, engagemang. Är det behov för ny kompetens? Externt. Hur når vi vår nya målgrupp? Där svarar vi. För att förankra och skapa engagemang hos de ansatta tränger vi god intern kommunikation och upplärning. De ansatta må få vara med och planlägga utvecklingen och tilltak. Vi ska sätta mål och vi ska fira när vi når dem. Extern kommunikation. Ja, det kan inte vi på Nyvåga. Och därmed bestämde vi oss för att köpa in den tjänsten. Och till sist, evaluera. Hämta information från gästerna och de ansatta. Ställ goda utvärderingsspörsmål. Lär och utveckla. Så är det en ting som jag har lust att träcka ut och lyfta fram lite extra. Och det är samarbete. Tillsammans så blir man starkare. Och man ger varandra nya kunder, ny kunskap och icke minst man får nya kollegor. Genom samarbete kan man tillbyda en mer komplett produkt där genvägen till kvalitet är varandras långa erfarenhet. Lofoten Ski Lodge är vår satsning på vintern och ett samarbete mellan Nyvågar och lokala Northern Alpen Guides. Det är ett upplevelsekoncept där gästerna bor på helpension på Nyvåga och guidas på toppturer av IFMGA-certifierade guider från Northern Alpen Guides. I februari 2019 flyttade Lofoten Ski Lodge in på Nyvåga. Då gick vi från att ha 7 fast ansatta och bara öppet för konferensgruppen till att ha 22 styck på avlöningslisten och öppet 7 dagar i veckan. Men nästan fullt hotell. Och det var året för jag mötte Seth och Maren som är ägare av Northern Alpen Guides. De driver med guidad klättring om sommaren och guidade toppturer om vintern. Då drev de också Lofoten Ski Lodge från februari till maj på ett mindre rodeoanlägg i Lofoten. Kort förtalt hade det vuxit ur huset och Nyvåga stod klara för utveckling. Och det var där vi först inledde samtalen om samarbete. I år blir det tredje året vi kör detta konceptet tillsammans. Vårt goda samarbete det bygger vi på fälles värderingar kring bärkraft och kvalitet. Vi har en tydlig ansvarsfördelning och ett nöje utarbetat långsiktigt avtal. Och nu så snackar vi samman igen om vilka fler möjligheter vi har. Men det kanske vi får snacka om nästa gång. Så avslutningsvis. Så jag har lust att avrunda med en par förutsättningar som vi på Nyvåga har ansett vara en nyckelfaktor till att vi har lyckats. Och det första vi har lust att träcka fram är förankring. Att se till att förändring är gott förankrat i din verksamhet. Att alla deltagare att alla ansatta är delaktiga och får relevant kunskap. Så planläggning. Att man läser på och planlägger nöje. Att man inte lämnar någonting åt slumpen. Och man lagar delmål och kalkyler. Så tålmodighet. Man kan inte vänta sig genomslagskraft med en gång. Det tar minst 3 år att etablera ett nytt koncept. Vid det laget kanske man som verksamhet alla redan begynt att bli lej på konceptet. Men man må ha tålmodighet och vara konsekvent. Så är det all in som gäller. När man väl har bestämt sig så må man gå all in. Det må vara genomfört in i sista detalj.
och mot. Det krävs mot att ge sig ut på ny mark och våga satsa. Tusen tack för mig. Tack ska du ha, Lisa. Väldigt intressant att höra. Jag har ett raskt uppföljningsspörsmål med en gång egentligen. För när vi snackade sammen tidigare här så snackade jag också om detta med målgrupper. Det är alltså rätta sig kanske mot en spiss målgrupp för att testa ut ett lagsäsongprodukt. Kan du säga lite grann om det? Du var lite inne på det i förhåll till valg, men du sa om att du rättar dig specifikt mot svensker. Ja, det är egentligen om vi snackar om det här som vi kallar för vandraren då. Så tittar vi lite på kulturen i olika nationaliteter för exempelvis. Där vi finner ut av att norrmän, vi går gärna på fjället själv. Också när det kommer till toppturer. Man har god kunskap och är fjällvant. Så för att få utnyttja våran fulla potential med guider så valde vi att rikta in oss på svenskar för exempelvis som inte har den fjällvanan eller danskar eller sydeuropeer. Ja, det lyktes. Ja, vi har selvfølgelig en del normen också, men det, vi märker ganska konsekvent att det brukar inte vårat guide-tillbud. Intressant. Bra, Synnøve. Jeg har forresten glemt å introdusere oss selv. Jeg kan starte kjapt med det da. Mitt navn er Bodil Tveitan. Jeg jobber i hovedsak med det med kompetanse og utvikling i USUS. Og så kan jeg gi ordet til Synnøve Aabrek, som er daglig leder i USUS. Hei, jeg heter Synnøve Aabrek, daglig leder i USUS. Jeg synes det var utrolig fascinerende å høre på det, Lisa. Kjempespennende. Og egentlig så vil jeg bare spørre om hvordan dere vil ha det, dere vil ha spørsmål etter hvert. Eller om vi skal vente på Vebjørn, eller har dere... Hva tenker du på det? Hva er egentlig det? Og så har jeg et spørsmål hvis det ikke er det, men ja. Ja, jeg tenker hvis det er sånne konkrete spørsmål til Lisa og opplegget der oppe, så er det kanskje greit å ta det med en gang. Og så kan vi ta mer sånne generelle betraktninger og diskusjoner etter at Vebjørn også er ferdig. Ja, jeg kan vente litt da. Ja, jeg kan vente litt. Er det noen andre som har konkrete spørsmål akkurat til Lisa? Og sånn? Eller så kan vi også ta det etterpå til slutt. Ja. Jeg stiller et spørsmål likevel, Bodil. Veldig konkret. Det som jeg... Og det gikk på samarbeid. Fordi jeg synes det var så fascinerende at du sa at du har også snakket med... Når du tenkte samarbeid og det å lære fra andre, så er det så ofte at vi i reisingsnæringen tenker at vi går direkte til en turarbeider, en markedsaktør. Mens du så på andre som har gjort det samme. Og da var spørsmålet mitt, i hva grad opplevde du når du tok kontakt med kanskje konkurrenter da, egentlig av og til? Hva var viljen til å dele kunsten? Ja, det synes jeg er et godt spørsmål, og det er veldig stor forskjell. En del synes at det er veldig gøy å kunne bidra og vil hjelpe. Mens en del har lyst til å holde litt på forretningshemmeligheten sin. Men jeg har jo den troen at vi gjør hverandre bedre, og det handler jo ikke om at vi skal kopiere noe her. Og det har jeg vært veldig tydelig med, utan det handler om å på en måte finne våres plass da.
Och är det, har man konkurrenter som håller på med liknande verksamhet i närheten i regionen, så tror jag att det må man också ta och hänsyn till när man ställer sig de här spörsmålen. Vi fann ju en liten luke i marknaden i Lofoten som vi tog tillvara på, men det är därför jag också menar att jag tror att man må bruka lång tid på processen när man undersöker vad man kan göra med sin lovsäsong. Så att man inte är inåt och tråkar tungt på någon annans mark. Men framförallt att bruka best practice som finns runt om, inte bara i nationellt utan också globalt, och hämta inspiration, gå lite utanför sin liksom bubbla då, tror jag är väldigt lärorikt. Absolut. Några andra spørsmål till Lisa som konkret med en gång? Anna-Britt? Ja, hej. Det är Anna-Britt Bjørdal från Innovasjon Norge. Väldigt intressant att höra på, och ett så extremt centralt tema mitt i smörröj i förhållande till allt vi gör som handlar om hela Norge hela året, och om det hela Lofoten hela året eller om det Sørlandet hela året, så är det på en måte, det är där vi må være för att bygga den bærekraftige reiselivsnæringen som du snakket om. Det jeg tenkte litt på var jo, du sa ikke så mye om hvordan dere faktisk traff de relevante kundene, altså disse her litt high-end svenske turgårdene som var villige til å bruke penger på guiding og et litt eksklusivt opphold på høsten. Kan du si noe om det? Mm. Ski Lodge hadde jo en overskieste. De hadde med seg en målgruppe, kan man si, en kunde fra før av. Men når det kommer til den her vandraren, som vi kaller den, så fikk vi begynne från scratch och på nytt. Och då gick vi väldigt smalt in egentligen. När vi hade läst på nöje om målgruppen, så gick vi in och letade turoperatörer. Men inte bara turoperatörer som jobbade med vandring i Sverige för exempelvis, utan vi letade också efter resebyråer som jobbar med vandringsresor. Vi jobbade med resebyråer som jobbade med fjällöpning, allting runt vandring och fjäll egentligen. Vi hittade löpföreningar och organisationer som vi tog kontakt direkt med och presenterade våran produkt. Det var väldigt sån väldigt smal och spisset kampanj, kan man säga, och det ena lett till det andra. Vi tittade också för exempelvis på Sverige på annonsering i både digitalt och i liksom magasin då, som hade den här målgruppen. Ett litet uppföljningsspörsmål. Var det då någon svenska operatörer som på något sätt hoppade på och laga konkreta pakka solgt fra gjennom svenske operatører som da genererte gjester til dere? Mestadels. Det begynte med at vi fikk turoperatører, framförallt från Sverige, til å boke lengre opphold hos oss med full pakke. Og det i sin tur gjorde også at det var veldig mer lettere for oss å fylle på med individuelle gjester bokade direkte til oss, med samma vad ska vi säga intresse då, genom att skapa packar och så vidare då med vandringstema eller löptema. Helt. Jag ska också, jag har lust att tillägga att det här med upplevelsedesign, det följer jag att vi är god på Nyvågar, men den externa kommunikationen var vi newbies på och varit nött att ta hjälp av. När vi väl hade funnit
våra målgrupp så var vi nätt att ta hjälp för och professionell hjälp då och leja in för och liksom kunna kommunicera rätt till till den här målgruppen. Fick du då lokal hjälp till det eller eller hämtade du hjälp i ute i målgruppen eller? Mm. Nej, vi har heldigvis den kompetensen här i Lofoten. Ja. På digital kommunikation. Ja. Ja. Mm. Mona har ett spörsmål. Ja, hej. Mona, jag jobbar också i USUS med marked och profilering. Men det var egentligen något, det gikk egentligen på det samma som Anne-Britt spurte om med kommunikationen. Och du har ju egentligen svart på det då. Men jag kunde kanske spör för det att gå ut och så profilera en bedrift i ett nytt marked med ett nytt koncept. Det skulle man ju tro att det kräver ett stort marknadsbudget. Men jag vet inte om du kan säga något om det och om det eventuellt gick det samman med andra också för att få annonsera samman eller gjorde ni det alene? Jag syns det är ett jättegott spörsmål och det är någonting som jag liksom hade på en måte lust att få med mig i den här presentationen och nötta begränsa mig men det här med att jobba med destination management och det går så djupt då med den liksom bärkraftiga utvecklingen av en destination. Nu i Lofoten så har vi jobbat mycket med vilken gäst vill vi invitera hit och vandraren den matchar ju den profilen då som vi har lust att få hit. Men när det är sagt så har vi inte riktigt kommit så långt på destinationsnivå att vi har liksom börjat gripa an det här och fälles snacka mot vandraren. Men jag tror att det är någonting som kommer och i kommunikationssammanhang så är det ju superviktigt kanske att konceptualisera också och gå samman och marknadsföra och också samtala med destinationssällskapet. Vi har inte gjort det ännu, men jag tror att det är en väg att gå. Så bra. Då tror jag kanske att vi ska ge ordet till Vebjørn. Så är det rum för flera spørsmål och kommentarer och inspel efterpå också. Är du klar, Vebjørn? Ja, hoppas det. Där är det. Ser dere min presentasjon nå? Ja, nå ser vi presentasjonen med sideslides på en måte, så ikke full skjerm. Hvis du trykker start presentasjon, øverst høyre mer i stedet. Skal vi se. Där överste höjre lite sån vet du. Eller där. Där, topp tack. Där. Och följde mig ja, ja, jag kan ta det efter på men nu. Yes, ja, men bra. Ja, jag heter Vebjørn som sagt jag är då en av to personer bak Canvas Hotel. For å presentere Jan først, egentlig. Det er vel en del av dere som kjenner til ham. Han er da min kompanjong i dette her, og startet da Canvas Hotel, som det het før. Da heter det Canvas Telemark for 10 år siden. 2011 var første operative sesong. Han har da 35 års erfaring som friluftsguide, og utviklet blant annet 71 grader nord, fra idé til verdens lengstlevende show, reality show, og gjennomførte egentlig og hadde ansvar for innhold av det de første 12 årene. Han er min kreative kraft, og jeg er da den andre enden av skalaen. Jeg er sivilingeniør fra Trondheim, industriell økonomi og privat investor.
jobbet mange år i Telenor før jeg traff Jan, og har vært med å drifte det sånn litt delvis I starten på hobbybasis, men mer og mer fulltid etter hvert. Jeg har sittet I de fleste rollene der oppe, inkludert sticykelguide og salg og booking og markedsføring og webansvarlig og økonomi, administrasjon, HR, altså typisk startup. Og har måtte vært innom mye uten å innsette da, løpende at det ikke alt dette her jeg ekspert på eller kan. Så, men det har vært en reise. Jobbet sammen fra 2015 cirka, så nå 6 år. Canvas Telemark, for de som ikke kjenner det, jo et villmarkshotell. Det et glampinghotell basert på overnatting I hjørter, altså disse mongolske, eller da, I våre tilfelle kirgisiske nomadeteltene, som Jan fant ut til slutt, de beste teltene I verden. Det ser ut som et telt på utsiden, og så går du inn, og så det som å være inne I et rom. De godt likt av alle, og de fungerer på en måte for den sesongdriften vi har. Canvas Telemark basert på altså stedet det ligger oppe I Nissedal. Grunnen til at det ligger akkurat der for at det området så var det et fantastisk utgangspunkt for å drive med terrengsykling. Og det der jeg, både jeg og Jan aktive og har med å møtes. Så etter 10 år så vi nå ja, rundt 12 mil med stier som ved hjelp av en veldig ivrig og velvillig grunneier har blitt utviklet der oppe. Uten noe særlig støtte fra noen andre, bortsett fra litt gjensidig stiftelsen. Og ambisjonen der oppe var, og for så vidt å være et sånt sted for stisyklister fra hele verden, og være noe som du har på en bucketlist. Vi har lyst til å bli, og vi tror vi Norges svar på Mika Helle Lodge. Hva de for helleskiing, så vi det for stisykling I verden. Så det gikk vi på en måte jeg inn I dette her med, og dette her verdens kuleste hotell. Og hvis du elsker stisykling, så det sånn, kombinasjonen uslåelig. Så vi prøvde jo selvfølgelig å tenke at vi skal ta verden. Det greide vi ikke. Vi prøvde oss med noen reisebyråer I USA, og litt tilløp til ting, men vi klarte ikke å nå ut I verden. Det var jo egentlig en fordel når koronaen traff, at vi hadde da fortsatt 99% norske gjester. Så vi har vært innom mye luxury travel segmentet og så videre, som vi har touchet innom, men vi tilbake igjen til at det nordmenn vi lever av. Norske bedrifter og norske privatreisende. Vi jo, stisykling en sesongaktivitet, så det gir seg selv. Fra frosten går omtrent i disse dager, 1. mai, til frosten kommer igjen 15. oktober, så kan vi drive der oppe. Siden det et villmarkshotell, så da frost jo kjedelig for vanntilførsel, så det handler om en teknisk og praktisk gjennomførbarheten av det. Og så det sånn, det mulig å leve av det? Nei, det det ikke. Om vi prøvde et par år, vi hadde andre ting vi holdt på med ved siden av, som ikke vi kunne leve av heller, så det helt klart, vi klarte ikke det. Canvas Telemark. Så vi måtte ja, hva gjør vi? Skal vi tjene mer penger da, den sesongen vi har, og den sesongen ganske stabil altså. Altså det 1. mai til 15. oktober, relativt stabil omsetning, vi ser på etterpå. Vi må bli større der oppe, og vi kjøpte da inn flere overnattingsenheter og vokste fra 20 senger til nå 32 senger. Og løste det problemet? Nei, det gjorde ikke det. Så løsningen for oss dukket opp som en mulighet I Arendal, og det å bli større, rett og slett. Det ikke sikkert det løser noe for alle, men det var det utgangspunktet vi hadde. Vi trenger kompetente mennesker og funksjoner for å klare å løse dette her på en bedre måte. Få noe annet enn bare et 6 måneders sted. Så vi tok over det som da var HV Camping,
i 2018. Og vårt hovedkonsept er jo egentlig å ta det vi har i Telemark og prøve å ta det beste av det og bare gjøre det i større skala. Altså spennende overnattingstyper, hjerter, andre ting, disse kokongene våre som henger i lufta. Og utgangspunktet er et sted hvor det er fint å drive aktivitet. Og så har vi da utvidet aktivitetsmenyen ut fra det stedet det er. Vi gikk jo inn i prosjektet med å si at ambisjonen har vært helårsdrift. Og aktivitetene skal tilpasse seg årstiden vi driver. Det er jo ikke så veldig mange som har tatt over en campingplass og hatt ambisjon om å drive den som helårscamping. Det tror jeg ikke finnes. Vi har vintercamping og vi har sommercamping, men helårsdrift på en campingplass, det er noe nytt. Og det krever litt nytenkning, for å si det sånn. Det vi har på HV er jo hovedaktiviteter. Det er en større meny enn vi har på Telemark, men det er fortsatt gjenkjennelig. Det er stisykling, det er fridykking, trimaranseiling. Altså, trimaraner er sånn, en spesiell type båt fra Hobie, som er en veldig nybegynnervennlig seilbåt. En hybrid mellom en kajak med seil, med pedaler og en seilbåt. Windsurfing er jo en hobby som både jeg og Jan har, så vi selvfølgelig ønsker å ta det videre, utleie av utstyr og så videre, og også annen type mer tradisjonell seiling. De fleste vil jo være enige at dette her er typisk i hvert fall aktiviteter som ikke foregår om vinteren, men og har noe stort marked, så vi er på en måte ikke, vi er ikke i mål med å bare ha aktiviteter som er morsomme å gjøre fra påske til høstferien. Men det er jo på en måte vår hovedsesong da. Altså, nå har vi jo holdt på i 2 år med et av de årene med noe virusgreier. Så hypotesen vår er at hovedsesongen vår går fra påske til høstferie. Og så har vi en restaurant på HV som ligger i nærheten av en by som heter Arendal, som gjør at vi har mulighet for å etterspørsel etter julebord. Vi er også avhengig av juli. Juli var jo redda på en måte oss i fjor, selv om det da, som de fleste andre er, det er mye sesongansatte, mye studenter som skal inn og mye sånt, så er vi på en måte avhengig også av å ha gode marginer og gode inntekter i juli. Det kommer vi ikke utenom på HV. På Telemark så har juli vært den dårligste våren vår, fram til egentlig i fjor. Så det tar seg opp, men av en eller annen grunn så vil ikke folk dit i juli. Men igjen, dette med sesongansatte, det å få tak i folk på sommeren, det er i hvert fall mulig. Men selvfølgelig opplæring og så videre. Det vi har, og det snakket jo med i Lofoten også, det er med å pakke mat, overnatting og aktivitet. Det har på en måte vært grunnsteinen på Telemark. Når du kommer dit, så er det selvfølgelig ingenting annet i nærheten. Det er ikke noe sånn at du tar med deg egen mat eller drikke. Vi har fulle bevilgninger der oppe og serverer maten og overnattingen og aktiviteten. Og det er ikke noe valg. Du kan ikke velge å komme og overnatte uten å være med på stisykling. Du kan selvfølgelig droppe stisyklinga, men du må betale for guiden. Der har vi vært knallharde og kjørt liksom. Sånn er det bare. Og det gjør at vi nå nærmer oss en døgnpris på, eller en døgnomsetning på, ja, si rundt 4000 kroner per pers. Og det prøver vi definitivt også å gjøre på HV. Nå for sommeren så pakker vi i hvert fall mat og overnatting, sånn at vi selger helpensjon på de aller fleste av de vanlige de enhetene våre. Så har vi unntak for teltere selvfølgelig og sånne ting, men helpensjon ligger i bånd. Etter hvert så ønsker vi også å bøndle inn aktivitet. Og det gjør selvfølgelig, ulempen er at prisen blir høy, upfront betaling, høy pris. Men når du klarer det, og det har vi klart på Telemark, få folk til å booke et år i forveien, og betale hele beløpet, så sier det seg selv at det er
gi god likviditet. Vi har litt andre ting vi driver med også. Vi har et gryende samarbeid med Universitetet i Sør-Norge om etterutdanning av aktivitetsguider, altså lærere innenfor folkeskolelærere, videregående lærere og så videre. Så vi prøver å sette opp da stisykling og disse tingene vi da driver med som etterutdanning. Vi jobber også litt med Sam Eide i Arendal om å prøve å få et samarbeid rundt en mulig ny friluftslinje. Det betyr at vi får tilgang til de talenter innenfor aktivitetsledelse, både da videregående, altså sesonghelgeansatte, men også selvfølgelig senere at de kan komme og jobbe for oss og utdanne det egentlig. Fordi disse utdannelsene er jo, det finnes ikke så mye av det innenfor aktivitetsledelse. Det er jo Tindeveiledere som Lofoten var inne på her, men vi er mer i andre type utdanninger da. Og det å få det samarbeidet til å funke og det å ha gode relasjoner til utdanningsinstitusjonene er noe vi jobber med. Så det er et par sånne spørsmålstegn her. Vi har ikke sett noe effekt av det enda, men vi er med på Sjørøtt-prosjektet. Og Sjørøtt er jo ting som er, altså det er høysesong fra mars, februar-mars. Og det er jo komplementerende for denne hovedsesongen vår. Vi er ingen av oss, hverken jeg eller Jan er fiskere, så vi har ikke noe troverdighet på det som fiskested. Men hvem vet, kanskje vi blir rent ned av sånne ivrige fluefiskere som skal komme og bo hos oss. Har jeg en utenlandsturisme? Vi venter jo på at det skal komme tilbake igjen når vi skal begynne å reise igjen. Så klart, vi er et marked som er interessant og har igjen. Når jeg skriver det, så tenker jeg nødvendigvis være at det er et luksusmarked. Men de har ofte mulighet og råd til å reise utenom høysesong, utenom sommeren, utenom helgene. Det å fylle selvfølgelig ukedagene er jo det som er vanskelig. Det har det vært på Telemark, det har det vært, det er det for så vidt også på HV, spesielt med covid da, hvor bedriftsmarkedet er borte. Men jeg tror ikke det er det letteste å lykkes med nå. Jeg tror vi kommer til å satse videre på norske bedrifter rett og slett i det som jeg tror blir en ganske sånn god rekyl i det markedet. Vi er jo ikke i kurskonferansemarkedet, vi er i mer teambuilding- og eventmarkedet. Det tror jeg kommer bra tilbake igjen nå. Det ser vi at det beveger seg allerede nå, bukkes det for høsten. Kurskonferanse, så tror jeg dessverre det vi driver med akkurat nå har gjort for at folk skjønner at det går an å gjøre mer av. Selv om det ikke er optimalt, så er det ekstremt kostnadseffektivt. Jeg hadde en slide her også, bare sånn for å vise litt utfordringene. Nå tok jeg bare og klippte ut kjapt her fra regnskapsprogrammet mitt, og jeg regner med at folk kan gjette hvilke sted som er hva som er Telemark og hva som er HV. Men dere ser jo, det er jo ekstreme sesongsvingninger. Nå er den mørkeblå søylen er jo da fjoråret, så det er covid-året. Vanligvis så tenker jeg at nå i Telemark så vil fra mai til ut september så vil jeg tror vi omtrent ligger på jevn omsetning hver eneste måned. Så det er jo selvfølgelig en fordel. Du har ikke de toppene. På HV er det jo ekstremt forskjell. Altså her er det jo sommeren og juli som blir høysesong og forhåpentligvis hele sommerferien med kjempetrykk. Så det er liksom det vi prøver å endre er å ta disse toppene. Og så litt sånn for bransjen sin del, for Sørlandet sin del. Det bildet jeg viser nå er fra en, det er ikke så mange som har sett, men det er jo litt fra vyene på HV. Kommer ikke til å se sånn ut og så videre hvis det er noen journalister her. Men vi ble sagt, eller vi samarbeidet med et arkitektselskap, og så spurte vi liksom, de spurte da, hva vil dere på en måte det skal være, det der illustrasjonsbildet deres fra framtiden.
Og det vi sa til det, jo, vi ønsker noe med kul overnatting, natur og aktivitet. Og den aktiviteten skal helst se ut som man foregår på vinteren. Og det dere ser på det bildet her er jo nettopp det. Det er rim på bakken. Dette her er sannsynligvis i november. Havpadleren her har vært på, han ser kanskje litt for proff ut og vært på kurs, men han kommer hit for å padle hav i stormene, novemberstormene. Og det er på en måte den, hva skal jeg si, ultimate visjonen vi har om å fylle hele året med aktivitet. Lofoten har på en måte kommet langt, og Nord-Norge, og selge det som, altså kulde er det nye varme. Og det tror jeg bør være mantra for veldig mange, og spesielt også på Sørlandet, som er så kjent for sommeren, det er at det er, vi selger kulde. Og ikke misforstå, vi har også saunaer. Det er forskjellen mellom kulde og varme, det er denne luksusfølelsen av å være litt kald og frossen og ute på havet og komme inn i en varm badstue. De opplevelsene der er helt, hva skal jeg si, til kjernen av hva det vi ønsker å drive med. Og det vet vi selger, og det er dette her som vi må på en måte selge til nye brukergrupper. Om det er nordmenn, om det er utlendinger, vet ikke, men dette er det. Dette er det nye. Andre, hva skal jeg si, sånn, jeg prøver ikke å være så veldig spesifikk på, nå har jeg vært litt spesifikk på det vi driver med, men klart, det ble sagt mye bra for Lofoten her også, som jeg støtter opp om. Helårsdrift er god bærekraft, både økonomi og ansvar for ansatte, og det er kanskje den delen av bærekraftstilnærmingen jeg er mest, som tenner meg mest da. Bærekraft har jo blitt misbrukt som begrep og ord, men du kan legge alt du vil i det, men for min del så handler det om å faktisk kunne beholde ansatte og ha de, og bygge de opp og gjøre de kompetente og gi de en helårsjobb innenfor reiseliv, som er utrolig vanskelig. Det går ikke alltid, selvfølgelig stisykling i Nissedal, det begrenser seg selv. Selv om vi har noen planer og ønsker der også, så har vi jo fått ansatte fra Gran Canaria, som har motsatt sesong. Og det er jo utrolig gunstig. De drar 90 og jobber på vinteren, og kommer opp hit og jobber halv sesong her. Det samme gjelder jo skisteder, for eksempel, i rundt omkring, at man har mulighet for å hente folk derfra. Og se etter de type virkningene i de posisjonene hvor man ikke har mulighet for å ha helårs. Arbeidskontrakt med teambank, det kjenner de fleste til. Det er muligheter innenfor tariff- og arbeidsmiljølov å ha teambanker og prøve å fordele og ta ferie om vinteren. Når du får et antall ansatte som må forholde seg til arbeidsmiljøloven. Og så er det jo med flere steder nå, vi åpner jo Gjestehavna i Arendal også i mai, og med, klart, med flere steder så kan vi tilby jobber til de som jobber på Telemark, for eksempel, andre steder i bedriften. Så det er jo kanskje selvfølgelig ikke for alle å begynne å starte mange andre steder, men det er i hvert fall en tanke med det for vår del. Så bare avslutte med hjemmesida vår. Vi har hatt et svært prosjekt på det i år, så jeg bare tenkte jeg skulle være litt stolt av visen fram. Men markedskommunikasjon og sånn er viktig, dette her også. Kundene komme og eie kundene, det er også vår strategi for å eie produktet vårt fullt og helt. Yes. Veldig bra. Tusen takk skal du ha, Vebjørn. Jeg kan nå fyre løs med et spørsmål med en gang. I forhold til dette med ansatte og det å ha flere steder, veksler dere på ansatte
sitter på en måte mellom Hove og Telemark sånn igjen, fortløpende gjennom sesongen? Eller er det vanskelig, på en måte, sånn, litt, sånn veldig et behov? Ja, altså vi har ikke i stor grad gjort det, men på kokker og mat og sånn, så har vi matlevering, så har vi levering på en måte, og kokker som prepper dette her på HV, ja. Og så frakter vi det opp til Telemark. Sånn at vi slipper å stå med et fullt oppsett der oppe. Og så er det jo felles funksjoner innenfor markedsføring, salg, booking, websider. Altså alt av det som, hva skal jeg si, de spesialiserte funksjonene du kreves for å lykkes. Selvfølgelig noe kan man, tjenester kan man kjøpe, men en markedsbooking, markedssalg, alt det der bør sitte nærme kjernen. Altså, enten må du gjøre det selv, altså, du må vite når kundene dine kommer, det er ikke noe du kan sette ut et byrå, ikke sant? Og så er det ikke alle som kan ha svart belte i Google og søkeordsoptimalisering og digitale ferdigheter. Så det er en kjempeskvis, og det er jo vi har jo sittet i det i mange år og følt på at vi har ikke den kompetansen. Vi kan selvfølgelig prøve å kjøpe den, men skal du gå til de flinke folka i Oslo, da, så koster det jo 100 000-vis av kroner, ikke sant? Som du ikke har. Så det er vanskelig som små aktør, altså. Det er det. Det er ikke alle som har mulighet til å vokse heller på den måten, men vi så ikke noe annet utvei på en måte enn å bli større. Og selvfølgelig satse på helårsdrift. Telemark er ikke så godt egnet for helårsdrift, men det kan godt hende vi prøver der også. Om ikke i år, så neste år. Vi må bare løse noen frostproblemer først. Det ligger et stykke utenfor all farvei. Det er off-grid. Helt off-grid. Det er ingen vann, avløp, strøm, noen ting. Nei. Lisa har spørsmål. Ja. Superspennende produkt, Eibjørn, måske jeg si. Og interessant presentasjon. Jeg kjenner igjen meg i det her du snakker om med kontraster, kaldt og varmt ute og inne, og det tror jeg er noe som er veldig viktig å bruke i den eksterne kommunikasjonen også, som jeg ser at dere har gjort på hemsiden, når du kommer til å formidle det som man kan tilby, da, for eksempelvis der dere er på litt lengre sør ut, for at, som du sier, i Lofoten så har vi jo kommet litt lengre, vi er jo i Lofoten, og folk vet at man kan være her også på vinteren. Men også derfor jeg har lyst til å vende på et spørsmål som jeg fikk tidligere da. Og det var jo det her med at marknadsføre seg. Min destinasjon er kjent for å også være en vinterdestinasjon. Men hvor avhengig er du av å få hjelp med marknadsføring i en større kontekst? Eller føler dere at ni når fram ändå för att marknadsföra just era skuldesäsonger eller loppsäsonger? Nej, alltså vi har den första, så ska jag säga, skuldesäsongsatsningen vi hade var i fjor, och då var vi för sent ute och höstferien som vi då önskade som satsning på höstferien, det att kunna ha, det kom ju mitt i ett smittutbrudd i Arendal och covid och ja. Så jeg vet ikke ennå. Jeg tror hvis vi får noen normal drift nå mot sommer, så er jo det første testen på det her, blir jo neste påske. At vi, og vi hadde henvendelser og sånne ting, men det var jo ingen som bestilte noe til denne påsken her, selvfølgelig. Men, og godt var det egentlig at vi ikke hadde åpent. Men neste påske tenker jeg vi får det svaret. Og jeg tror vi skal fint selge aktivitetsturisme i Arendal fra påske, fordi vi har stisykling i Arendal som før en måned før enn de har i Oslo. Vi har kanskje stisykling i Arendal til og med januar, god stisykling, ikke sant? Februar, mars litt kjedelig, men påsketider så er det bart igjen, ikke sant? Og folk er sugne, så det er alltid sesong for noe, ikke sant? Selv om da vinteren, januar, februar er jo tyngst i Arendal også, det er det jo. Men ja, badstue er fint om vinteren. Jeg tenker litt om
diskusjon der er jo at så lenge man har en sånn smal målgruppe som dere også har med et spesifikt interesse, så kanskje det ikke er like viktig at man går ut bredt for å nå liksom en større masse. For det som liker sysykling, de finner veien til dere, tenker jeg. Ja, men så tror jeg også stisykling er litt der nå som topptur var for 5 år siden da, kanskje. Eller 10 år siden, muligens. Det kommer, med elektriske stisykler nå, så kommer stisykling til å bli en mye større eller mye mer massemarkedsaktivitet. Sånn som Trysil holder på med der oppe og rekrutterer massevis av familier og sånn inn i sporten, så tror jeg stisykling kommer til å være en aktivitet i veldig sterk vekst. Da. Og det har jo vi gjort og holdt på i Arendal i mange år med å utvikle stinettverket i Arendal, og nå begynner det å bli kommersielt interessant. Og ikke bare for oss, vi ønsker at hotellene i byen, restauranten i byen, alle de skal være med på den veksten der av stisykkelturisme. Men det er smalt nå, men det var topptur også. Det var fryktelig smalt. Kanskje det var det spørsmålet fra Jørgen, eller kanskje Linn, litt sikkert. Stigmeier. Jeg så et spørsmål på chatten, jeg vet for vi kan ta det mens vi venter. Hvilke type tillatelse kreves av kommunen? Det er avhengig av kommunen, for å si det sånn. Det er nok enklere i mindre kommuner enn i større kommuner. Arendal så er det jo reguleringsplan nå på gang, så der må alt reguleres. Og veldig sånn, Nissedal er... men de har funnet et sted i plan og bygg at de får lov til det. Det må jo godkjennes vann- og avløpsløsninger og måten de gjør det på. Og du ville aldri fått det til Oslo eller en litt større bykommune. Det hjelper selvfølgelig å ha noe vist til at du har gjort det før, da. Altså, at andre har godtatt det. Men det er ikke lett. Men, da tror jeg Linn var klar. Ja, hei Sanne. Hei Vebjørn, det er Linn fra Sandøya, naboøya. Mulig at du svarte litt på det egentlig når Lisa spurte, men jeg er litt mer nysgjerrig på den definisjonen av sesongen deres. Oppfatter jeg det riktig at dere definerte deres sesong fra påske til høstferien, nå snakker jeg om HV da, og at dere på en måte legger det litt brakk resten av året? Jeg lurer litt på det. Og så lurer jeg på om dere har jobbet noe mot det lokale markedet på noe vis. Altså du snakker om at dere har et produkt som skal inkludere overnatting, bespisning og aktivitet. At det er liksom hovedmålsettingen deres. Men jeg ser jo på Facebook at dere har hatt måneskinnsmiddag for eksempel her forleden da, og så videre. Hvordan jobber dere mot det lokale markedet? Litt nysgjerrig på det, om du har noe mer informasjon om det. Ja, første spørsmål var nei, altså vi legger jo nå har det jo ligget brakk egentlig siden i november i fjor. På et eller annet tidspunkt så må jo noen ta ut ferien sin. Det er jo hovedgrunnen til kanskje å gjøre det i januar, februar og mars. Vi har jo lyst til å prøve å holde restauranten åpen gjennom, for det koster å starte og stoppe en restaurant, men jeg tenker jo sannsynligvis så vil vi holde stengt rett og slett for å få folk gjennomført ferie på folk i januar, februar. Det er grunnen, egentlig. Og så er på en måte telt og glamping i januar på Sørlandet er jo tøffere å selge. Men vi solgte det i sesongen da, 2019-sesongen på høsten og utover sent på høsten, så hadde vi grupper inne på glamping og julebord i kombinasjon. Lokalmarkedet, selvfølgelig vi driver jo en restaurant, så vi har en åpen helge- og sommerrestaurant. Der vi ønsker drop-in og sånne ting. Og det vet vi at det kommer et stødig som
mange lokale som bruker det som, som sommerrestaurant, men vi mye mer glad i helpensjon og vite at vi har 40 helpensjonsgjester hver eneste dag gjennom sommeren, enn å begynne å gjette hvor mange som kommer på utserveringer og regnvær og sol og kaldt og, så, og sånne ting. Det er mye bedre å vite. Men selvfølgelig, og, men lokale så er det jo altså, det er en avveining mellom det å ha et selskapslokale, det å måtte ha en åpen restaurant, eller det å drive et eventsted hvor du selger pakkene. Men vi ønsker jo at vi skal kunne ha aktivitetsguider på jobb. Vi ønsker å kunne ha re opp i sengene og ha drift på alle tre, både aktivitet, overnatting og mat. Det er første pri. Men det kan godt være lokale det, altså. Vi har Kristiansandsfirmaer eller altså, sånne ting. Men, og gjerne Arendalsfirmaer også. Men kom ut og bo der. Det er liksom... Ja, det er jo egentlig det som lurte deg på var... I og med at dere har vanskeligheter med overnattinger, da. Men så har dere jo, det er ikke sikkert det er lønnsomhet i det, men jeg tenker i forhold til at dere har guider som er tilgjengelig hele året, utstyr som er tilgjengelig hele året, og vinteren er jo fantastisk til padling og seiling og fridykking og alt sammen, og sykler hva du gjør på Tromøya hele året. Om dere hadde eventuelle samarbeid med andre hoteller, at dere kunne tilby liksom, aktivitets- og bespisningspakker der ute, da. Også at folk kunne bo på hotellet i byen, for eksempel, om det var... Om det var liksom sånn, noe jeg hadde tenkt på. Jeg tenker stadig på sånne ting. Det er nok mer mening på gjestehavna, tror jeg. Og når vi åpner her nå, så har vi... Altså, alle kan komme og booke aktivitetene våre på drop-in. Og vi fyller jo opp med sommergjester. Om det er fra båthavna, eller fra et hotell i byen, eller fra... Og restaurantgjester, for så vidt. Så det er ikke noe... Men å formalisere det er litt, som sagt, det er ikke sikkert en vits. Vi har jo utveksling av markedsmateriell og så videre, og det jobbes med noen felles bookingløsninger for ting og tang. Men vi ønsker at det skal komme flest mulig folk til byen, punktum. Og da blir det mer på alle. Men hovedstrategien vår er å pakke produktet. Overnatting, mat og aktivitet. Og for da vet vi at det, de som kommer, de kjøper i hvert fall det. Og så får vi spe på med drop-in. Synnøve har spørsmål eller kommentar. Ja, for jeg har masse egentlig som spørsmål, men jeg tror jeg tar det ene først, og dere var inne på det. Og det er nemlig dette her med at dere har jo begge to aktører valgt ganske smale målgrupper som der det er en spesiell aktivitet som er driven for besøket, styrsykling og topptur eller vandring. Og da er mitt spørsmål, fordi det vi opplever, vi sitter Sørlandet, vi satser jo nå veldig på å selge Sørlandet hele året, og da er vi jo veldig stigmatiserte, som dere har vært inne på, Vebjørn og andre, at alle, det er veldig enkelt å dra fra Stor-Oslo, for eksempel, til Sørlandet om sommeren. Da er det kort og enkelt og kjapt og greit. Og om vinteren så er det akkurat som en Amerika-reise. Så det ligger noe der i det du sier, Vebjørn, om å snu det varme, altså kulde er det nye varme, liksom. Og så bare snu oppfatningene og fortelle helt nye historier. Men det som var egentlig mitt spørsmål, det var veldig mange snakket om at hvis vi skal ha sesongutvidelse, så er vi nødt til å ha flere ting som er åpne. Altså at det må være flere tilbud, det er ikke nok med bare én. Men så har dere valgt veldig sånne smale nisjer der det er veldig tydelig hva som er driveren for besøket, og det er aktiviteten. Og så har dere da raffinert produkter og har flere kassaapparat knytt til opplevelsen, altså overnatting, helpensjon, mat og sånne ting. Men jeg bare spør likevel, ville det være enklere for dere, Vebjørn og Lisa, hvis flere hadde hatt åpent, sånn at du kunne hatt et bredere tilbud? Eller er ikke det nødvendig? Det er liksom spørsmålet. Ik-
ikke for vår del, men det det med å bygge en destinasjon. Altså det jo på et ski, si på Hovden da, eller på et skisted, så ser du jo hvordan SkiStar opererer. De kjøper hotellene, eller kjøper seg inn i hotellene, de eier heisene, kanskje de driver med hytteutviklingen og så videre, fordi at i utgangspunktet, så selv om noen, veldig mange skianlegg går jo også bra i seg selv, men i utgangspunktet så er det veldig dyrt investeringsmessig å drive et skianlegg, og aktivitetene er ekstremt vanskelig å tjene penger på isolert. Guiding i Norge, som Lisa var inne på, nordmenn kjøper jo ikke guidede tjenester. De er ute i friluft på egen hånd, altså det er eller du har kajakklubben eller sånn frivillige DNT og så videre, ikke sant, som definitivt ikke sånn. De vil jo gjøre folk i stand til å klare seg på egen hånd uten guide. Ergo, du kan ikke selge den tjenesten, aktivitetsbiten. Så utstyrsleie er for så vidt, kan være greit, men guide og utstyr, det er vanskelig å tjene penger på, altså. Ekstremt vanskelig. Ergo, du må eie senga, og du må helst servere maten, og alle som har drivet med mat der vet at det tjener man jo ikke penger på. Så det er jo drikken som du tjener penger på. Så du må ha den også, ikke sant? For å egentlig kunne prøve å sette dette sammen til noe som du kan leve av. Og da gir jo markedene seg det også litt selv, da. Altså, da er det relativt dyre produkter når du da får satt dette sammen til en pakke. Da gir det seg på en måte selv. Men det er veldig forutsigbart, og når du har da booket inn grupper og fyller opp, så er det sånn, ok, da vet du hva du får i omsetning den dagen. Ja, jeg må innstemme i det som blir sagt. Og for våre skigjester, for eksempelvis, de lemner så vidt nyvågar, det beger sig upp på fjället, så kommer det tillbaka till bastu och våfflor och allt vänta och middag. Men som sagt, det handlar om att bygga destinationen, och du vill få andra med på laget. Folk som reser utanför en packelösning i Lofoten under den här säsongen möter mycket stängda dörrar, och det är trist. Og mikrofonen på Synnøve. Veldig godt spørsmål. Lokalmat, hvor viktig er det for gjestene dere? Altså, hvor viktig er det med god lokalmat? Det er ikke det så viktig. Er hamburgeren grei nok, liksom? Ja, vi bruker jo Jens Eide, da. Vi har en story på det, og vi synes det er veldig gøy når vi sitter og spiser røkt ål, at den er fanget av Atle utenfor brygga vår, ikke sant? Som vi kan da ta med folk på undervannssafari for å se på, eller være med og sanke med selv, til og med. Det hadde vi noen forsøk på i fjor, og litt sånn pilotaktiviteter, lokalmat, altså maten må ha en historie, da. Det må den ha. Om det er avgjørende for at de kommer, det vet jeg ikke. Men vi synes det er gøy å gjøre. Jeg tror at det har blitt litt av, det er litt som en at man forventer seg at det finnes økologisk mjølk i butikken, så forventer man seg å få prøve lokal mat når man kommer på et anlegg som serverer mat. Ellers så blir man skuffet. Man forventer det seg rett og slett. Og vi bygger egentligen hela våran storytelling kring upplevelsen runt middagen, som vi kallar Smaken av Lofoten, där vi presenterar kulturhistoria, kustkulturen, robusgrejen, och vi har också med våra gäster ut och plocka tång och tare, som de sen kan spisa på kvällen. Så det är väl samma sak där, att den här traditionella hotell- och restaurangdriften, att man prövar och gå lite ifrån det och sätta allt i en större sammanhang och laga god upplevelsedesign kring det då. Som också jag hör att Canvas gör, som jag syns är väldigt spännande, och jag tror man vinner mycket på det. Ett sånt inhopp där, vi har ju
det er det som man, når man driver med folk som driver med aktivitet, så er det på en måte om den ølen du får når du kommer inn er lokal eller ikke, altså så lenge maten smaker godt, så er det jo egentlig ingen som bryr seg om det. Men hvis du hadde hatt matturister som er der for å spise lokalmat, eller har det perspektivet når de kommer og booker, så selvfølgelig de blir jo veldig skuffa hvis ikke maten har en historie og grisen har et navn og så videre, så det kommer helt an på. Men folk som primært er der for aktiviteten, så tror jeg ikke det er så viktig. Men så er det med bevisstheten i samfunnet på dette her som øker selvfølgelig gradvis, så det er mer en hygienefaktor da. Du må ha det, men ja. Anne-Britt, hånda oppe. Ja, en liten sånn kommentar og spørsmål til Vebjørn. Det er jo kjent i dag, i hvert fall i Fædrelandsvennen, at dere har inngått et partnerskap med den største reiselivsaktøren på Sørlandet, jamfør temasamarbeid som Lisa var inne på. Kan du si noe om det? Altså, der presenteres det jo som at ja, Dyreparken ønsker å posisjonere seg mot familier med større barn og ha mer actionpreget aktivitet osv. Men for Canvas Hove og sesongutvidelse, kan du si noe om hva på en måte er strategisk innretning osv. på det samarbeidet som dere nå har inngått med Dyreparken? Ja, jeg skjønner at du spør. André er vel her også, er ikke det, André? Så du kan jo... Har du lyst til å svare på den du, eller? Nei, altså vi håper jo at det samarbeidet i hvert fall skal gå begge veier, da. Det er jo på en måte noe av det som ligger i bunnen her. Canvas med Vebjørn og Jan har mye de kan tilby oss i forhold til det. Den aldersgruppa med barn som ikke vi er nødvendigvis aller best på, som er altså tweens og teens. Og så håper vi at vi kan bidra veldig mye på egentlig det driftsmessige opp mot Canvas, og kunne komme med mye god innspill til optimalisering der. Og være med å utvikle uten tvil destinasjonen da, Hove, som en av Sørlandets perler. Så klart salg og booking og den biten der, og de komplementære markedene vi har, så er det er der vi har det. Kjernen i det industrielle samarbeidet. Men jeg tror ikke Canvas Hove blir noe annerledes, selv om Dyreparken er på... Det blir forhåpentligvis bedre på veldig mange måter, men jeg tror ikke kunden... Altså, konseptet der ute og planene derfor er ikke noe endring på det. Så... Det er jo, vi treffer jo på disse trendene innen naturbasert reiseliv og aktivitetsbasert reiseliv, og det ser vi jo nå at andre er interessert i også. Yes, takk. Dere får jo en alliansepartner som på en måte har en veldig sterk posisjon i mediebilde og som en aktør i hvert fall på hele det norske markedet. Ser dere noen nye muligheter der til å nå ut på i en mye bredere skala enn det dere har hatt mulighet til før? Ja, det ligger jo relativt åpenbart her. Men det er André som er sjefen for hjemmesida til Dyreparken, da, så det, vi skal snakke om dette uka igjen. Vi har ikke kommet så langt. Det er klart det er noe ekstremt spennende med å kunne utvide ferien til hvert fall de familiene som skal man si, har barn i litt forskjellige med interesser. Å kunne tilby et større omfang av aktiviteter er jo kjempespennende. Og vi tror jo da at man kan favne litt mer til å begynne. Det er jo det vi identifiserte med HV, som på en måte drømmes case, er jo at de som klarer å tilby noe, altså all innovasjon handler om egentlig å løse problemer da. Hvis du kan løse et problem, da har du skapt noe nytt, ikke sant? Det er mulig markedsmulighet, og det å klare å løse hvordan tar du med en 14-åring på ferie, eller 16-åring, hvordan få den til å gidde å bli med på familietur.
Hvis du løser det problemet, da har du et bra marked. For det ingen andre som har klart. Altså, kanskje bortsett fra skisteder om vinteren og så videre, men ja. Det må være noe ungdommen synes er kult å drive med. Lisa, spørsmål? Eller et kort innspill. Jeg tenker både Canvas og Lofoten her, vi representerer jo naturbasert reseliv. Men jeg tenker at det er viktig å ha to tanker samtidig i hodet, for at vi bygger jo våre opplevelser kring en naturnära produkt. Men her finns jo mange muligheter. Man kan bygge rundt kunst, kultur, mat, familier, välvære. Så det, jeg tror det gjelder å ikke låse seg at det måste vara en naturbaserad aktivitet her, utan det finns ju nischer och intressen i den globala marknaden som vi har. Så man kan liksom konceptualisera sig egentligen åt vilket håll som helst som ligger en nära. Jag har ett spörsmål till dere begge to för så vidt. I vilken grad tänker dere att alltså detta med att sätta upp datofester, arrangemang eller events på stället versus mer typ fast tillbud som ligger där. Hvordan ser dere på de to typerne i forhold til sesongutvidelse og lønnsomhet egentlig? Vi må nok ha det på HV, må vi ha mye av det, fordi du har spesielt kursvirksomhet, har en sånn karakter at det er fra til dato, og man har masse forskjellige typer kurs, ikke sant? Men vi vil, så du kan ta på en måte stegvis utdanning, altså du kan ta grunnkurs av kajak, så kommer du tilbake. Altså alle aktivitetene vi driver med er ting som vi vet at folk kommer til å få en smak på det, så kommer de tilbake, gjør det mer. Altså det er ikke en berg- og dalbanetur som du er ferdig med, eller et strikkhopp, eller altså det er ikke den type aktiviteter vi ønsker å satse på. Vi ønsker å satse på aktiviteter som er med deg gjennom livet, og som du kommer tilbake igjen og gjør. Det er derfor vi på Telemark så har vi 30-40% som kommer tilbake. Der har vi ingen eventer, ingenting. Det er helt likt hver eneste helg. Og folk kommer tilbake og gjør det akkurat det samme hvert år. Rekorden er, ja, nå kommer vel Jørgen tilbake for 20, noen og 20. gang, tenker jeg, neste helg. Så det her er, det er det ultimate målet sånn sett da. På HV er det annerledes, men hver dag vi fyller dem innhold. Eller vi ønsker å men dette er det som er vanskelig med å avveie. Skal du ha en fast program per dag, best for økonomien definitivt, eller skal du kunne drive med kursing, eller skal du ha eventer og festivaler og konsepter? På HV, ja takk, begge deler. Vi må gjøre litt av hvert, og så må vi se hva som funker best. Men klart, kan vi fylle med folk som bare kommer, skal spise, drikke, gjøre noe aktivitet som de leier utstyr av oss. Altså, det er jo behagelig det da. Vi får sitte og finne på noe nytt hver eneste her. Det er noe som du sier her, Bjørn, også, at denne, noen som man ikke skal glemme med en bransje med små marginaler, er jo opplevelseøkonomien i det hele. At du bygger upplevelser som är gynnsamma för dig att jobba efter. Och folk ska kanske på ferie eller på tur, och min upplevelse är ju färre valg de har. Desto mer färdigpackade är, desto mer lättare är det egentligen att sälja. Man behöver inte tänka så nöje genom det, utan det har någon redan gjort för dig. Den känner jag lite på själv faktiskt, ja. Men vi har lite för många val av och till. Är det någon andra som har spörsmål eller kommentarer, inspel, egna erfarenheter som ni har lust att dela, så har vi någon minut till slut här. Synnøve.
Ja, litt bare interessert i det utifra det som Dyreparken og Canvas nå går sammen om utvikling. Det er jo, det er jo en form for tilførsel av økonomiske likvider og sånt, altså investeringsmidler folk utvikler seg og sånn. Og spørsmålet mitt er, i hva grad har dere hatt et investorperspektiv på utviklingen og et eierperspektiv i bedrifter dere? Fordi det vi ser jo, det er jo at når vi skal på en måte investere eller utvikle oss i reiselivsnæringen, så er det fryktelig vanskelig å få investorer med på banen hvis ikke det er fast eiendom. Så nå har jo dere sikkert en eier i Nyvågar og sånn, men kan dere bare reflektere litt rundt det? Altså, i hva grad har dere tenkt altså, dette med tilførsel av økonomi og ressurser i forhold til utvikling? Jag förlitar mig ju helt på min ägare, höll jag på att säga, och därför gäller det att ha väldigt mycket goda argument och vara påläst när du startar en sån process som kräver investeringar då. Och man må ju veta vem man snackar med så man kan motivera investeringar som må göras. For hos dere, det er Classic Norway Hotels som eier hos dere. Det stemmer. Vebjørn, har du noen kommentarer på det? Nei, nå, vi har vel en situasjon hvor vi sitter på begge siden av bordet der. Da. Så det er jo noen fordeler med, og selvfølgelig også noen ulemper med. Også, da. At man både har... Man må piske seg selv i baken, og så må man ha gulroten festet, ja, og så videre. Så det er mye lidenskap eller hobby etter her også, selvfølgelig. Det er langsiktige prosjekter som vi ikke på en måte er i mål med å lykkes med. Men klart, på HV så er det jo det store der, er jo selvfølgelig at det er en lang leiekontrakt. Det er en langsiktighet i det som gjør at mange av disse... Så det blir jo tilnærmet det. På Telemark også er det jo en evig leie omtrent, ikke sant? Så man vet at man får lov til å drive der så lenge man trenger. Men det er selvfølgelig en fordel å eie ting, selvfølgelig. Men det, ja. Så Elisabeth, du hadde opp på hånden trakt med det. Ja, jeg kan godt ta opp igjen. Jeg skulle egentlig bare si det at Canvas Hotel er bare helt sykt bra, så hvis ikke dere har vært der, så bør dere absolutt ta turen. Det var min kommentar. Jeg har vært der to ganger. Et lite spørsmål til den Canvas Telemark, da, for eksempel Vebjørn. Du sa at det er mange som kommer tilbake igjen og opplever det. Kommer de tilbake på forskjellige tider på året, eller kommer de liksom tilbake igjen på samme... Sånn? Typ, har du ikke noe oversikt over det? Nei, det har vært mai, altså fra midten av mai til ut juni har vært alltid lett å selge. August-september har alltid vært lett å selge. Bra trykk i bedriftsmarkedet og også der, så det er typisk sånn helgetursted. Sommerferiene har vi slitet mer med. Sånn generelt. Men nordmenn er, jeg vet ikke, det er redd for insekter. Eller, altså, de har jo en oppfatning om at det kan være mygg der, ikke sant? Det kan det jo, men det er ikke noe stort problem. Men rett ned i veien så er det jo et stort problem. Hadde du gjort dette i skaven i juli med en myr ved siden av, så klart du hadde hatt en utfordring med det. Så jeg tror det er sånn, nordmenn har veldig spesifikke oppfatninger om når det er bra å være der. Og så er det selvfølgelig noen som har litt sånn topptursesongen, skisesongen varer jo nå, er jo veldig, fortsatt veldig bra, så de vil helst på topptur i tidlig mai da, ikke sant? Og så, ja. Men jo større tilfang og jo mindre smal gruppe det blir, jo større tilfang av kunder er, jo mindre bryr det seg da. Så vi har jo for første gang en nesten helt full åpningshelg nå i helgen, så det er bra. Veldig bra. Da hvis vi har tre kjappe fra først Lisa, Mona og Synnøve, og så er vi på overtid. Men det er veldig gøy med engasjement og sånn, så,
Så vi bare fortsetter litt til for den som har tid til å henge på. Så Lisa først. Ja, jeg ville bare berette at vi jobber aktivt. Vi har en aktiv strategi for å få folk tilbaks fra sommeren til vinteren. Du kan ikke sette deg på en toalett eller stå i resepsjonen og se, ikke se bilder fra den motsatte sesongen. Så vi har også en vårt värdskap, våra ansatta snackar om den andra säsongen. Så det kan också vara en god måte att sälja in sin andra säsong. Eller lurt. Mona? Ja, jag ser vi är på övertid, så bara sån rask spørsmål till Vebjørn. De gästerna som kommer i skuldersäsongen, norske gjester. Kan du si noe om, kommer de fra Syd-Norge, kommer de fra hele Norge? Hvor kommer de fra? Og så kommer de kun for å være på HV, eller gjør de også andre ting på Sørlandet? Om dere vet noe om det? Ja, på HV så er vel, jeg tipper vel, litt samme som Telemark, men fra Oslo til Stavanger, sånn røffelig, kjernemarked. Telemark så kommer folk fra hele Norge, men i hovedsak til samme byene, altså sånn, ja, Oslo til Stavanger. Og omland. Synnøve, til slutt. Ja, jeg synes det er veldig fint at dere ikke har nevnt det, men derfor så tar det opp likevel, og det er dette her med prising som faktor i forhold til å tiltrekke seg gjester utenom sesong. Og dere har ikke sagt noe om det, i hvert fall hvis jeg har mistet det, så beklager jeg det. Men jeg synes det er helt gul at dere ikke bruker pris som parameter, altså. Men har dere vurdert det i forhold til å fylle opp i ledige sesonger eller perioder? Jeg testet det en gang, og da endte vi opp med masse folk som kom og hadde med seg medbrakt alkohol og ja. Jeg er enig der også, at det tiltrekker en målgruppe vi ikke vil ha. Det vi derimot kan gjøre er å pakke inn en pakke som vi selger til en redusert pris, men vi sier ikke at vi selger den til en redusert pris. Samme her. Veldig bra. Tusen takk. Da tror jeg at vi takker for i dag og runder av. Kjempefint at dere har anledning til å stille opp og dele av den gode erfaringen og kunnskapen som dere har, og masse gode spørsmål og sånn. Jeg kan bare også benytte anledningen til å minne om at vi har et nytt webinar med tema bærekraft. Det blir 3. juni. Så der legger vi ut litt info ganske snart og mulighet for å melde seg på, men kan putte det i kalenderen allerede, så har dere det. Så tusen takk alle sammen, og lykke til med utvikling og sesongutvidelse alle sammen. Ha det bra!